Nå skal jeg vise hvordan du legger til et bilde, og hvor du kan skalere, beskjære og justere bildet inne i PowerPoint. Hvis du ser på skjermen her nå, så har jeg funnet et bilde fra Unsplash, som jeg ønsker å bruke i PowerPointen min, så jeg drar den over i PowerPoint-lysbildet. Her inne ser jeg at bildet har et ganske rart format, det blir veldig høyt, og det viser mye av det jeg ikke har lyst til å ha det, for eksempel mye av skyen. Så det første jeg skal vise er hvordan man skalerer bilder. Her har man sånne hvite prikker i hjørner og på siden av bildet. Hvis jeg drar i den på siden, så blir bildet veldig dratt, og det ser ganske unaturlig ut. Så det jeg anbefaler, hvis du drar i hjørnet, så beholder du formatet på bildet, så oppløsningen ser ganske grei ut. Men som sagt, her er det veldig mye av bildet jeg ikke ønsker. Så jeg har lyst å beskjære det, som det heter. Så jeg trykker på bildet. Når bildet er markert, så får vi opp på fanen her oppe. Så står det bildeformat. Den må jeg velge. Og borte til høyre her, så står det beskjær. Så da trykker jeg på beskjær. Og da får vi sånne svarte linjer i hjørnet. De kan jeg ta tak i og dra. Så da kan jeg beskjære bildet, altså kutte bort det jeg ikke ønsker. Så kan jeg fokusere på sauen. Når jeg er ferdig med å beskjære, så trykker jeg igjen på beskjær, og sitter da med dette bildet, som jeg ønsker. Så kan jeg forstørre som jeg vil i hjørnet for å beholde formatet på det nye beskjærte bildet. Det siste jeg skal vise er i samme sted som vi hadde i sted, hvor det var beskjær, så har jeg en liten rullegardin under. Der kan jeg beskjære til figur, og velge en figur hvis jeg ønsker det. Så jeg har et hjerte, så hvis jeg ønsker at sauen skal være formet som et hjerte, så kan jeg velge det, og du får da en ferdig beskjært figur.